slags bil det her? Det en Ford 1928-modell. Hvem skal du ha som passasjer da? Vi har hørt snakk om at det skal være en direktør. Oi! Fra Norske Veier, og vi kommer da fra Gamle Veier. Så det passer jo veldig fint. Jeg kommer jo selveste statsråden. Velkommen! Takk, takk. Se her du. En campingbil? Ja. Skal vi ta en tur på camping? Ja. Hva var statsrådens første bil? Du, det er en vanlig Ascona B. Jeg er så ung, vet du. Jeg har ikke hatt skikkelig gammel. Hvordan var den første kjøreturen, Tvedestrands ordfører Dukene? Jo, det var stort, det må jeg innrømme. Selv om jeg prøvde å sykle den, så var det noe eget å kjøre bil her på åpningsdagen. Prosjektdirektøren er fornøyd med anlegget sitt. Veldig godt fornøyd. Og vi er veldig glad for å vise det fram nå og få tatt det i bruk. Det er vi veldig glad for. Og Randalsordføreren, han er også litt nytt av denne veien, mener han. Ja, helt strålende. For en vei, for et anlegg. Vi gleder oss. Det er utrolig artig å være statsråd og få lov å ta ære for andres arbeid. Fordi det var Sørlandet sin tur å få bedre veier, bedre framkommelighet og høyere trafikksikkerhet langs hovedveiene sine. Og derfor er dette en viktig dag. Men det er også en viktig dag fordi dette er første veiprosjektet som Nye Veier åpnet. Et veiselskap som var etablert for omtrent 4 år siden. Og som vi i dag står på den første veien de har ferdigstilt. Det markerer på mange måter et tidsskille i norsk samferdselspolitikk, der vi bygger bedre, raskere og billigere enn tidligere, der vi får tatt i bruk nye innovative løsninger, der vi får involvert entreprenørmarkedet i tidligere fase. Men til sjuende og sist handler også ditt om alle de som skal bruke veien. Hver dag, gjennom hele året, og med det kommer raskere og tryggere fram. Og vi vet jo at Nye Veier, det øker også konkurransekraften til næringslivet. Et næringsliv som også på Sørlandet trenger bedre infrastruktur. Det som skjer er at vi ikke bare åpner litt over to mil med firefelts motorvei i dag. Men det er altså en del av en sammenhengende utbygging som gjør at vi innan en tiårsperiode har et sammenhengende motorveinett. Kristiansand-Stavanger og Kristiansand-Oslo. Det markerer et tidsskille for alle innbyggerne langs hele denne kyststripa. Det markerer et viktig tidsskille for næringslivet som får styrka konkurransekraft. Og det markerer et tidsskille for alle de som har bodd langs den gamle veien, og som nå får trafikken mer effektivt og lenger unna seg. Så til lokale ordførere, til fylkespolitikere, til stortingsrepresentantene som er her, og ikke minst til Nye Veier, gratulerer med enormt viktig gjennomført arbeid. Tusen takk til også alle entreprenører og underentreprenører som har bidratt. Og lykke til med det viktigste av alt, bruken av flunkende ny, toppmoderne firefelts motorvei. Og åpna!